Første gang var det bare å komme i gang, få sett seg inn i ting og få begynt å utforske hva har vi for noen muligheter, hva er det vi kan gjøre. Hva er det tilbakemeldingene sier fra brukerne våre? Så det har gått en god del til det. Komme inn på, snakke med folkene som er her. Lytte til råd fra de ansatte som har vært her en stund. Og, ja, i det hele tatt. Det har vært en bratt læringskurve de første to månedene, men den har vært interessant og artig. Har du fått mye gode innspill? Ja da, det er alltid. Mangler ikke på innspill, det skal jeg love. Alle har hver sin mening om hvordan det bør være, selvsagt. Det er ingen tvil om. Ja, men det hender kanskje å bli splitt og ikke streik alltid. Det blir, og nå må du save det med en spare eller to. Ja. Hva skjer nå utover sommeren her på Rabalder? Nå er påska nettopp over, så nå starter vi opp igjen med bedriftsserien, som vi har brukt og hatt i mange år. Så den skal, årets sesong skal avsluttes. Så det er nå i første gang det som kommer til å skje fremover nå. Ellers så skal vi jo i gang til, ja, når våren har kommet litt mer skikkelig og sommeren kommer, så skal vi gå løs på uteområdet litt. Få det litt mer i stell og stand og få litt mer orden og struktur rundt det. Og da er nå plutselig sommeren i full gang med alle de aktivitetene vi har da ekstra ute. Og så er det nå i gang med bedriftsserie og når høsten kommer at. Ja. Det går noe slag i slag. Det går slag i slag. Og det er mange slag her også. Det er mer enn bowling som er mulig å drive med her. Og ja, vi har, ja, det er jo bowling og lasses med de to mest kjente aktivitetene vi har. Men vi har også i tillegg billiard og snooker, dart, spillautomater. Og en god del uteaktiviteter som bursetting og paintball og øksekast, blant annet. Og det er jo litt av de uteaktivitetene vi skal prøve å sette litt mer ordnet former rundt da i sommer med å ordne til litt ute og få det litt mer strukturert. Nå bidrar jo naturen med sitt snart og har fjernet snøen, så det blir muligheter for å begynne å gjøre klart. Det gjør det. Så stunder på bare etter at vi kommer i gang. Hva er passionen din i bowling? Passionen i bowling er ikke så veldig høy. Jeg har ikke spilt så fryktelig mye etter at jeg begynte her. Det har vært alt for mye enn jeg har gjort. Men jeg har rundet 150, så jeg synes det er en god amatør, jeg kalles vel.